kjære Sly. Gjengen samlet, og vi skal hjelpe deg opp til velvet. Under resten av operasjonen heter du Ball. Greit, Bentley. Jeg setter I gang. Det skulle ikke være noe problem å komme seg over murene. Bare sørg for at alle som med I synk. Det oppfattet. Artilleri, det mulig å treffe målet? Jeg gjør mitt beste. Bra! Radiokontrollen? I posisjon. Redningsteam? Jeg klar! Ubåter? Showtime, baby! Telekinese? Hei. Ok, en århundrets kupp, og hjulene I gang! Agent Hjerteknuser, innta stilling for Yank 86. Over. Jeg ser dem. Ballen ruller ikke lenger. Det en hindring I veien. Jeg tar det. Den første av gårde. Det den andre. Tredje I farta. Videre ballen. Over. Agent Steinen, gjør deg klar! Heia, have you now, madam? Gi på, Steinen! Ballen I posisjon! Affalgi, affalgi! Bra jobba! Ballen en bane! Over! Ballen ber om dør fra agent Monark. Over! Fyrer av! Pass opp! Bekreftelse på døra. Bra skutt. Følg med. Ballen nærmer seg lappen. Agent Knut, du klar? Harpoon ladet. Agent Knut, iverksett. Først nede. Jeg leser av to ødelagte kraftfelter. Bra jobba, agent Knut. Bare hyggelig. Hvordan går det med kona, Richard? Åh, meget bra, Dr. M. Takk for at du spurte. Og sønnen din, hva han heter igjen, Mike? Mark, sir. Han har det bra. Det synd du aldri kommer til å se dem igjen. Søt? Jeg kom visst til å forgifte drinken din I sted. Beklager, Richards, men jeg tolererer ikke feil. Du skulle ha endret sikkerhetskoden fra 1, 2, 3 etter du installerte det nye systemet. Jeg kan skjerpe meg! Nix, du skal dø. Snart. Ja, vannlekkasje I labben. Jeg på vei ned. Og forresten, få en vaktmester til labheisen. Richards hadde et uheld. Kupervelvet på den andre siden av veieren. Jeg på vei bort til riktig posisjon. Over. Inntrenger! Inntrenger! Steng av kanonkårene med sikkerhetskoden! Den nye bæren av staven. Dette har jeg ventet på. Velvet tilhører Cooper-familien. Du har ingenting her å gjøre. Åh, nei, du lille naive vaskebjørn. Jeg har skjøtet I denne øya. Dette fortet mitt. Alt her mitt. Og det gjelder også nøkkelen til velvet. Gi meg staven. Beklager, det et arvestykke.
Kjøp deg en etterligning I butikken. Fort! Vi må treffe de andre! Følg meg! Stedet oversvømmes! Vi har dårlig tid! Tunnelen raser sammen! Fort! Vi har nesten greid det! Båten rett her borte! Ja! Du kommer ikke unna, Cooper! Jeg blir most! Hjelp meg litt! Det funker ikke! Redd deg selv! Sulten, hæ? Smak på dette! Det var akkurat som de sier. Livet passerer virkelig revy. Alt sammen var der. Helt tilbake til barndommen. Jeg ble født I en familie som hadde vært mestertyver I generasjoner. Jeg var den som skulle føre Cooper-navnet videre. Men skjebnen hadde tenkt det annerledes. Jeg ble fratatt barndommen, da en grusom gjeng angrep huset vårt. Barnehjemmet jeg ble satt på var ikke så ille. Det var her jeg traff vennene mine. Bentley, han har alltid vært den smarte gjengen. Og Murray, han tar seg av grovarbeidet. Vi har hengt sammen I mange år, og ferdighetene, rykte og vennskapet vårt ble bare sterkere for hvert kupp vi gjorde. Vi trodde at det gode livet og flaksen aldri skulle ta slutt. Noe som bare gjorde det enda vanskeligere da vi til slutt ble innhentet av oddsene. Jeg møtte en kar, McSweeney, som påsto at han hadde jobbet med faren min I gamle dager. De hadde gjort mange kupp over hele verden og samlet en svær formue. Det var da McSweeney fortalte om Cooper-velvet. Angivelig hadde faren min, som alle de andre forfedrene mine, gjemt rikdommen på et hemmelig sted. Alle hadde bidratt til skatten, og hvis historien til McSweeney var sann, var det bare en Cooper som kunne åpne døra. Vi fikk noen tips av McSweeney, og satte kurs for den hemmelige øya der velvet skulle befinne seg. Da vi ankom, oppdaget vi at en kar som het Dr. M allerede hadde etablert seg på øya. Han hadde visst prøvd å komme seg inn I velvet I årevis. Han blitt stadig mer frustrert når han ikke greide det. Og stadig mer paranoid etter hvert som årene gikk. Han hadde bygget seg en festning med flere sikkerhetstiltak enn Norges bank. Det kom til å kreve presisjon og kreativitet for å komme seg inn. Og ikke minst, en gjeng med mestertyver av verdensklasse. Det ville ikke bli lett å få tak I all ekspertisen vi trengte til denne jobben. Men for å komme meg inn I Cooper-velvet og få med arven min, var jeg villig til å betale det det kostet.